Ja, helseminister Bent Høie vil gjøre røykpakkene mindre appellerende. Derfor skal snart alle røykpakker merkes med irriterende LinkedIn-invitasjoner. Så det eneste de har å markedsføre er imaget. De snusboksen ligger på siden av iPhone, og den snusterboksen den ser sånn ut, sånn at ingen unge blir fristere. Men Høie hører allerede. Og reporter Sturle Vik Pedersen, hva ønsker helseministeren å oppnå med dette? Ja, poenget er å gjøre røykpakkene så lite tiltalende at bare de som er ekstremt avhengig av nikotin vil kjøpe dem. Og for hver røyk du røyker, må du også akseptere en LinkedIn-invitasjon fra en av dine diffuse bekjentskaper. Skal dette erstatte de gamle advarslene om helserisikoen ved tobakk? Nei, i stedet for advarslene vil røykpakkene ha sjikanerende meldinger av typen «haha, du har gule tenner» og «du stinker støggen», mens snusbokser vil bli merket med blant annet «slik ser lungene dine ut», og da med bilder av lunger fylt med skjære og nikotin. Men snus går vel ikke utover lungene? Jo, for å selge snus i Norge så må du nå faktisk tilsette lungekreft. Dette for å hindre at unge begynner på snus og så går over til sigaretter, som er langt farligere. Da har vi fått inn en Facebook-invitasjon. Hva innebærer dette? Ja, det er til en eller annen klubbkveld som arrangeres av en gammel klassevenninne. Får den ganske ofte siden jeg valgte å kjøpe røyk fremfor vin på taxfree. Så vi takk til vår reporter Sturle Vik Pedersen. Vi tar en liten røykepause og kommer skamfulle tilbake. Eplekake!